Takk, president. Jeg forstår nesten statsråden dit hen at fordi at Sverige har startet før, så har de også andre løsninger på å gjøre ting. Da har vi en utmerket anledning til å ta en shortcut og gå på de gode løsningene som svenskene da har funnet ut at er de beste. Jeg vil dvele litt med dette vedlikeholdsetterslepet som statsråden nevnte. For det er jo alarmerende når vi hører at det er såpass store summer som 55, ja enda 75, var det vel en rapport som sa milliarder i etterslep. Vi har sett dette over en del år, og både Høyre og andre opposisjonspartier har satt av eller foreslått vedlikeholdsfond som uavkortet skulle gå til å rette opp dette. Det har regjeringspartiene stemt ned gang på gang. Hvilke løsninger har statsråden på denne enorme utfordringen? Statsråd Arnstad. President, det er jo riktig at de rapportene som nå er framlagt fra Statens vegvesen omkring forfall både på riksveier og på fylkesveier, gir oss en bedre oversikt over hva som er det etterslepet på vedlikeholdssiden. Og det blir et viktig redskap for å utforme en politikk framover når det gjelder å ta igjen det etterslepet. Det er selvsagt en oppgave som regjeringen tar svært alvorlig. Og vi har jo, tar også de rapportene svært alvorlig, og vi vil komme tilbake i forbindelse med nasjonaltransportplan og gi ytterligere opplysninger til Stortinget om hvordan regjeringen ser for seg at den skal klare å ta igjen en del av det etterslepet. Så er det sånn, og det synes jeg også er viktig, at når den går på metodikken i de her rapportene, så må den også ta med seg at en del av det er rent etterslep, en del av det handler også om oppgradering, særlig på tunnelsiden, som er nødvendig utifra nye forskrifter og forskriftsmessige forhold.